vanskelig å kunne kontrollere den her fra over 190 meter. Man må slå en lav huk rundt treet her. Så er det veldig bratt opp mot grinen, og det er fort gjort at den mannen stopper i motbakken der. Viser entusiasme, drar den litt, drar den litt, så jeg snakker om. Her har vi verdensmeste godspillere, mine damer og herrer. Se på dette slaget fra Tiger Woods rundt trærne her.